Hei alle IKT-MOOC-studenter, da vi endelig I gang med studiet. Og vi har kommet til uke 35, og nå på søndag så har vi den første innleveringsfristen for de som vil ha tilbakemelding. Så altså søndag 23.59, da må du ha levert arbeidskravet ditt hvis du vil ha det retta I løpet av uke 36, og det gjelder da modul 1. Og vi begynner å bli mange kursdeltagere og mange studenter. Vi har I disse dager passert 500 kursdeltagere. Vi passerer nå 200 studenter, og allerede 60 av dere har I begynnelsen av uke 35 allerede levert denne oppgaven I digital studieteknikk. Husk på at I flere av oppgavene der så skal du levere en link, og et godt tips I forhold til å levere linker, det at du sender den linken til en venn først, ser om den vennen kan se det som på linken før du velger å levere linken inn I fronter. Oppgavene finner du, som du vet, I Canvas. Og mange av dere ligger nå såpass fremme at mange har begynt på modul 2, som vi har satt opp I 36. Og da har jeg fått en liten tilbakemelding fra sensor, som allerede har begynt å se på oppgaver der også. Husk på å sette på bildetekst I oppgavene Word. Det det visst nok mange av de som har levert allerede, som har glemt. Har dere spørsmål, så må dere absolutt stille de. Vi prøver å svare det beste vi kan til alle døgnets tider. Da det sånn at jeg også må minne på at spørsmål til modulene, de vil vi gjerne ha I Canvas. Mens generelle spørsmål, det kan du stille på Facebook. Og så svarer vi etter beste evne. Håper vi får et knallbra semester sammen. Da vi I gang med IKT-MOOC 2016. Lykke til!